ble medtiltalt. Saken tok en uventet vending i dag. En skeptisk aktor Bjørn Soknes hørte i går på Varg Vikenes i fortelling om en nattlig biltur til Oslo, bare for å overlevere en kontrakt og hente plate. Det var det eneste grunnene til at Vikenes og en 22-årig trønder den 9. august i fjor la i vei mot Oslo og Tøyen gata. Og det var bare en tilfeldig krangel som førte til et ungt menneske sin død. Det var her i trappoppgangen at Øystein Aarseth ble drept med 23 knivstikk av Varg Vikenes, som forklarte i retten i går at han stakk for å forsvare seg. Ja, nærmest i affekt, og at det aldri var planlagt. Men i dag gikk Vikenes sin 22-årige kamerat og medtiltalte i vitneboksa, og da ble historien en helt annen. 22-åringen fortalte om hvordan alt var planlagt dagen før. Om hvordan de to sammen med en tredje kamerat legde videoer de alt kjente innholdet av før de dro, og at kameraten skulle bruke Vikenes sitt minibankkort i Bergen drapsnatta, alt for å sikre alibi. Selv sa han at han var djupt deprimert, og ikke brydde seg stort om det som hendte. Han risikerer strengere straff med å legge disse korta på bordet, men som han sa til retten i dag, å komme i fengsel er det beste som har hendt meg.